Og skikkelig flaks! Et fantom som er et murergeni! Du har forårsaket trøbbel for siste gang! Å nei! Han har tenkt til å mure skjegget inn i veggen! Vi er nødt til å redde ham. Og jeg vet hvordan. Se, vi bruker dette såpepulveret. Kom igjen. Velma! Scoopy! Whoops! Nå har du gjort det! Vi er nødt til å dra tilbake til Shaggy Scoopy! Gjett om jeg er glad for å se dere! Vi får deg ut, Shaggy! Ja!